En offentlig finansiert stiftelse fjerner Holocaustdagen som navn for at flest mulig skal føle seg inkludert. Stiftelsen-arkivet i Kristiansand får 20 millioner kroner av stat, fylke og kommune. Å markere avstand til jødehatet som førte til at 2/3 av Europas befolkning ble utryddet, gjør man best med å fokusere nettopp på holocaust. Hvem er det som ikke føler seg inkludert og ivaretatt dersom holocaustdagen markeres? Er det kanskje folk som bærer på noe av det samme hatet? Det bidrar absolutt ikke til menneskeverd på hverken Sørlandet spesielt, eller i Norge generelt å gi etter for den type holdninger.